President, som saksordfører i denne saken så har jeg prøvd så godt det vel var mulig også å prøve å få faktisk en enighet, et flertall i komiteen. Det aner meg at det var rimelig nært å få til, fordi flertallet egentlig med på de aller fleste formuleringene. Saken har sin bakgrunn i at representantene fra Fremskrittspartiet har brukt et eksempel fra en sjømannsorganisasjon som ikke tilsluttet en av hovedsammenslutningene, hvor deres medlemmer ikke får fradragsrett på sin fagforeningskontingent i sin selvangivelse. De har da aktualisert etter deres mening en sak om at man skal ha en likebehandling av alle typer fagforeningskontingenter, uavhengig av dagens krav for skattefradrag i skatteloven og Finansdepartementets dispensasjonspraksis. Flertallet i komiteen viser til at Finansdepartementet hevder at det sentrale formålet med fradragsretten er å redusere arbeidstakernes kostnader til å organisere seg og oppmuntre til et organisert arbeidsliv. Det er Høyre svært enig i, og har lagt inn som en egen merknad i innstillingen. Finansdepartementet viser også til at arbeidsgiverne har tilsvarende fradragsrett for medlemskontingent til arbeidsgiverorganisasjonene, og dette er ordninger som er godt brukt, også fra arbeidsgiverorganisasjonene. Når det gjelder det tekniske, så er utgangspunktet for fradragsretten skattelovens paragraf 6-20. Det at medlemskontingent til en landsomfattende arbeidstakerorganisasjon er fradragsberettiget oppad begrenset til et gitt beløp, som for tiden er 3.660 kroner per år. Ordningen er selvfølgelig avgrenset til kun de som er i lønnet arbeid, og gjelder derfor ikke for student- og pensjonistmedlemmer. Det gis fradrag for kontingent til landsomfattende arbeidstakerorganisasjon som har forhandlingsrett etter lov om offentlige tjenestetvister, eller har inngått tariffavtaler på vegne av medlemmene sine. Så er det der den politiske uenigheten oppstår, det er at departementet har muligheten til å behandle dispensasjoner fra foreninger som ikke er med i en landsomfattende sammenslutning. Det har vært meg som saksordførers intensjon om å bidra til at saken får en videre oppfølging i Finansdepartementet, og jeg tar derfor opp igjen her og nå forslaget fra Høyre, Kristelig Folkeparti og Venstre, som var en invitasjon til finansministeren, til de rødgrønne partiene på Stortinget, om faktisk, for første gang på lang tid, å ha en sak om prinsippet, organisasjonsfrihet, fagforeningsmedlemskap, skatteprinsippet der, i Stortinget til en prinsipiell behandling. Og forslaget lyder at Stortinget ber regjeringen fremme en egen sak med en gjennomgang og evaluering av regelverket for fradragsrett ved ligningen for utgiftene til fagforeningskontingent. Høyre er opptatt av å legge forhold til rette for et fungerende arbeidsmarked, hvor det er ordnet forhold for arbeidstaker og arbeidsgiver. I statsbudsjettene så viser opposisjonen og posisjonen ulike måter å prioritere satsen på, det skal være fradrag på. Men fra Høyres side så vil vi si at vi aksepterer at fradragsretten er et poeng, for det bidrar til en bedre organisering av arbeidslivet, en profesjonalisering av det, og det er alle parter tjent med. Vi mener det er et problem at noen av fagforeningene som i dag driver, som ikke er medlem av en hovedsammenslutning, at de da ikke lenger får, eller ikke får muligheten til å komme inn, for departementet har en relativt streng tolkning av regelverket. Et annet tenkt tilfelle er at hvis det er en intern uenighet internt i en fagforening, hvor det er utbrytere, men hvor det er utbrytere ikke får bli medlem naturlig nok av en landssammenslutning av fagforeninger, fordi det er en konkurrent, så vil ikke den foreningen få muligheten til å få fradragsrett, og det skriver faktisk departementet rett ut i saken. Da rokker man noe med organisasjonsfriheten, medlemsfriheten, også at man bruker økonomiske virkemidler. Jeg hadde trodd at de rødgrønne representantene også på Stortinget var mer opptatt av prinsippet, og ikke bare av hovedsammenslutningene, som for eksempel LO sitt synspunkt er. Vi har for øvrig ikke fått noen innspill fra hovedsammenslutningene til saken om vi hadde den.
til høring. Her er mitt forslag opptatt.